Ja, Thomas Sødring heter jeg. Jobber på Oslo Met. Førsteamanuensis på arkivemne. Jeg har holdt på å prøve å få realisert en fri programvare NOARK 5 kjerne siden 2009-2010. Vi har i en måte lyktes i en viss grad da det er et selskap som heter Documaster som har etablert, og de tok en versjon av NOARK som vi holdt på med, liksom Dimitar utviklet, og har liksom lansert det som et eget produkt. Men prosjektet mitt har jo fortsatt, og vi har jobbet for å få til en fri programvare NOARK 5 kjerne. Prosjektet hadde et par år hvor vi egentlig ikke fikk til noen fremgang. Og så kom NUG, da, for de som ikke kjenner til NUG. NUG står for Norwegian Unix Users Group, er fri programvareentusiaster. Og de har kommet inn i prosjektet, hovedsakelig med Peter Reynoldsen, som har tilbudt prosjektledelse. Og så satt en del rammer og hjulpet oss å få prosjekter til å gå framover. Så egentlig er det takket være NUG at vi har klart oss å få realisert det vi har klart å realisere så langt. Jeg må bare... Sånn. Der. I kveld vil jeg snakke litt om NOARK, bare veldig sånn kort oppfrisking av hva NOARK er. Jeg vil snakke om NOARK 5-kjernen, Nikita, som vi har utviklet. Og så vil jeg snakke om tjenestegrensesnittet til NOARK 5, som er et prosjekt som Riksarkivet har, som har holdt på med i 4 år. Jeg tror de har brukt like lang tid å lage en tjenestegrensesnitt som jeg har brukt på å realisere kjernen, og ingen også er ferdig enda. Og så vil jeg snakke litt om behov for standardisering, og hva slags innovasjonspotensial som kan komme fra et prosjekt som Nikita. Da. Det som bildet bruker veldig ofte. Hvis du er en dommer, og du blir bedt vurdere innhold i en sak, noen kommer med et dokument og sier at dette er et ekte dokument, og så er du og ser hvor det dokumentet har blitt oppbevart, og ser det sånn ut. Altså, disse menneskene sier, dette er et ekte dokument. Så går du der, du finner 5 forskjellige kopier, som alle sier litt sånn forskjellige ting. Du har ikke en autentisk dokument for å holde seg til. Men da likevel så blånekter, dette er det autentiske dokumentet. Ville du stolt på et dokument herfra? Og hvis svaret er nei, da er du litt inne på dette her, hvorfor vi har en arkiveringsstandard, og hvorfor det er behov for en arkiveringsstandard. Og jeg vil nesten påstå at hvis ikke vi hadde NOARK, så hadde vi holdt på med arkivering på denne måten her de siste 10-15 årene med det digitale. Så hva er NOARK da? Jeg tror det er veldig mange som mener sånn forskjellige ting om NOARK. Men hvis jeg skulle sagt 2 ting om NOARK, er det første er at det skal sikre at materialet, arkivmaterialet, har verdi som bevis. Vi kan gå til en dommer og så si 100% sikkerhet. Dette her er en ekte, autentisk dokument fra den datoen, fra den personen. Og vi kan trekke ut materialet og lagre det på en kostnadseffektiv måte. På et eller annet tidspunkt så vil en kommune, en statlig forvaltningsorgan, de vil ikke ha behov for materialet sitt lenger. Det går ut av daglig bruk. Og da kan det materialet bli sendt til depot. Staten opererer med en 20-25 år før Riksarkivet skal ha det for langtidsbevaring. Kommunene har litt sånn forskjellige tilnærminger til det. Men det er et poeng at det skal være mulig å trekke materialet ut og lagre på en kostnadseffektiv måte. Og de 2 tingene er det NOARK gjør på en veldig bra måte. Og de gjør det med noe som heter arkivstruktur, som er disse boksene på høyre side.
Den klassiske arkivstrukturen da en sånn indeling av alle arkivdokumentene dine. Eller på engelsk, records. Det norske begrepet arkivdokument blir veldig sånn, gir veldig sånn papirtenking, mens det engelske begrepet records sånn mye mer fleksibel. Men det egentlig records vi snakker om. Og så har vi behov egentlig til å danne en organisatorisk kontekst rundt materialet vårt, og så sier på en måte at jo, dette brann og redning sine dokumenter. Dette eldreomsorg. Dette barnehage. Det et behov å skille de dokumentene. Altså, logisk sett så det enkelt å se det behovet, men det også liksom et behov for å skille dem fra at når du skal logge på systemet, så skal ikke brann og redning se barnehagesøknadene. Så det viktig at vi kan skille dokumentene. Vi vil typisk danne en funksjonell kontekst rundt materialet vårt med klassifikasjon og klasse. Staten bruker noe som heter statens nøkler, og kommunene bruker K-kodene. Og det en sett av nøkler som sier liksom at dette her en byggesak. Dette her en håndtering av et eller annet. Det en sånn etablert måte å gjøre det på. Og så når vi kommer ned på mappe- og registreringsnivå, så har vi en slags transaksjonskontekst. Og her ser vi på en måte at en transaksjon oppstår, og det typisk oppstår da ved en innkommende brev til organisasjonen. Så hvis du tar en barnehagesøknad, så har du en innkommende brev som søknaden, og utgående brev som sier du har fått plass, det da det som avgrenser transaksjonen. Det typisk da setter seg i en sånn papirtankegang. Når vi snakker om mappe, så er vi ute etter dette. Dette forstår vi liksom når vi ser på papir. Og registrering eller journalpost, så snakker vi veldig ofte om en konflutt. Og så er det da, inni konflutten, så har du da dokumenter, hoveddokumenter, vedlegg og så videre, som skal arkiveres. Og hvis du skal jobbe på en måte med innsyn og sånt, så er det veldig viktig at du får kontroll på alle disse tingene her. Men mappe og registrering da danner en transaksjonskontekst. Og det egentlig ganske viktig at vi får på plass. Men så har vi da dette, hva jeg kaller for en dokumentkontekst. Og det noe som blir veldig sånn tidlig når ting blir elektronisk. Fordi at når det på papir, så det jo på en måte bare dette her. Men når... Hvis du tenker at dette dokumentet finns i Word-format, eller finns i LibreOffice-format, så ikke det et format som egner seg for langtidsbevaring. Så vi har behov for å ha dette dokumentet både i Word-format og i PDF. PDF-A for langtidsbevaring. Og derfor har vi behov for et dokumentkontekst, hvor dette dokumentet har en dokumentbeskrivelse, men den finns i en to dokumentobjektformer, hvor den ene et Word-dokument, og det andre et arkivdokument for langtidsbevaring. Så dette liksom overordnet hva vi driver med. Og hvorfor skal NUG være med på noe sånt? Hvorfor skal vi egentlig gjøre noe sånt? Og jeg vil si på en måte at jeg tror vi har behov for å få mer kunnskap om en nasjonal standard på arkivering, som ikke enten sittende hos leverandørene, eller hos Riksarkivet, og litt spredt i biarkiver og IKAR og så videre. Jeg tror at det behov for å få til en ordentlig forståelse av grenseoppgangen rundt arkivering, ved at vi får på plass en fri programvare kjerne. Men overordnet sett så er det dette vi snakker om. Vi er ute etter en bra måte å løse denne problematikken på. Så hva Nikita Nordic 5-kjernen da? Det en todel prosjekt. Det selve kjernen, Nordic-kjernen. Den utviklet i henhold til Nordic 5 versjon 4. Det har kommet til Nordic 5 versjon 5.
Vi vet egentlig ikke hvordan det stiller seg til, noe, til grensesnitt og så videre. Det er litt, egentlig litt rotet der. Og så har vi også en grafisk brukergrensesnitt for saksbehandling og arkivadministrasjon. Det er de to tingene vi har, har gjort i Nikita. Kjernen og GUI. Så har vi da, dette er kildekode, eller GitHub-repoen. For de som... Så sånn ser prosjektet ut. Todelt så har vi da koden i source, og så har vi... Hvor har vi... Webappen finnes her også. Sånn prosjektmessig så driver vi og bruker Codacy, Coverty og diverse for å sikre sånn continuous integration, continuous development. Så det er veldig mye åpenhet rundt hvordan vi jobber. Alt vi gjør blir testet før det blir pushet. Foreløpig er, og jeg tror lisensen er fast, det er en AGP-lisens. For dere som kan lisenser, så sier det vel, vet dere hva som ligger i det. Det er ikke mulig for noen å lukke dette her som et eget produkt. Det er ikke mulig å ta dette i en sånn netchy kontekst og ikke dele. Derfor vi har gått med A-biten på, også på det. Det er en demo tilgjengelig på nikita.tioa.no, hvor du kan logge på som admin og password. Men så vi har noen relaterte prosjekter som følger utviklingen. Det første er NoArk 5 Tester. Peter Reinholsen har utviklet en Python-program som kan teste om et NoArk 5-kjerne som sier at det er NoArk 5 versjon 4, egentlig er i henhold til det. Og så skal jeg vise det etter hvert også. Der kommer Ole. Ole jobber med NoArk 5 Parser. Og det er et program som skal kunne lage uttrekk via tjenestegrensesnittet. Så hvis det er et, hvis en leverandør har en NoArk 5-kjerne i henhold til NoArk 5 versjon 4, så skal vi kunne gå inn og lage uttrekket fra den via tjenestegrensesnittet. Det er det vi er ute etter med det prosjektet. Vi er ute etter å vise at det faktisk er mulig å bruke tjenestegrensesnittet til å lage et uttrekk også. Kanskje det er opplagt at det går an, men vi er ikke sikre. Vi må se på det. Vi har et prosjekt som heter NoArk XMP, og den snur litt på metadata-tankegangen, hvor vi, når vi tar et dokument, konverterer den til arkivformat, PDF, så tar vi og kopierer arkivstruktur, de relevante delene av arkivstruktur, og setter det i PDF-filen. Og dette er noe PDF støtter veldig bra. Altså, det er noe som heter XMP, Extended Metadata Protocol, som lar deg sette inn den type metadata. Så du kan løsrive et arkivdokument fra arkivet, og fortsatt ha metadata som sier det. Det er sånn litt sånn morsomme ting som du kan få med det, er at hvis du mister arkivet ditt, altså en databasen blir borte, så er det faktisk mulig å gjenskape arkivstrukturen din bare ut fra dokumentene. Så det blir en sånn type backup. Og så har vi et prosjekt som vi har ikke ordentlig kommet i gang med enda, som heter Aquarium. Og det er blokkjedeintegrasjon til NoArk. Og jeg vet at det er flere på Nuke som synes det er, for blockchain, Anders, enda et prosjekt som skal bruke blockchain. Men blockchain er jo en teknologi som egentlig har noe for seg hvis du har en autentisitetsproblematikk. Hvis du ikke har en autentisitetsproblematikk, så er det ikke noe poeng å bruke en blockchain. Men hvis du har en autentisitetsproblematikk, så kan du i hvert fall liksom prøve å bruke blockchain. Så vi har Hyperledger, vi har to instanser av Hyperledger kjørende, og det vi gjør er at vi, når noe skjer i NoArk-kjernen, så blir det registrert ut i blockchain. Blockchain vår da. Så når du oppretter en saksmappe, så er det registrert i blockchain.
Når et dokument blir ferdigstilt, så blir den registrert i blockchain. Og vi kan gjøre veldig mye i blockchain av arkivstruktur uten at vi berører noe personvern eller noe personsensitiv informasjon i det hele tatt. Men vi har akkurat kommet i gang med det prosjektet, men der driver vi også jobber veldig opp mot det der. Det er veldig utifra hvem er det som skal, hvem er det som sitter her i kveld, og hvem er det som følger med, og hva slags forventninger har de. Og så tenkte vi at vi skulle prøve å bruke litt sånn curl-tilnærming, og så vise litt sånn hands-on hvordan vi gjør ting. Så for å komme i gang, tar du git clone, tar ned prosjektet, gå inn på prosjektmappen, vi tar en checkout av en tidligere versjon. If you develop on master, you will pay for it. Og det er nok, det ser jeg. Vi bruker ikke branches, så jeg jobber på master. Og akkurat nå har vi oppgradert hele prosjektet til siste versjonen av Spring, så nå sitter vi i en litt sånn situasjon. Så vi går tilbake til en par commits, så får du en helt fin fungerende versjon. Kjør du Maven, kompilere det, gå inn på webappen og starte. Det skal jeg prøve nå. Jeg har en sånn Bill Gates-følelse av at det er ikke alltid så lurt å kjøre sånne demoer live på ting. Men vi skal prøve. Ok, så her har jeg en tom mappe. Så kjører jeg bare de kommandoene. Bruker en par sekunder på å hente ned ting. Vi har valgt å inkludere alle i JS avhengighetene inn i prosjektet. De er der foreløpig. Om det er fornuftig eller ikke, vet jeg ikke. Men de er noe der. Men det gjør på en måte at du kan bare hente alt ut. Du slipper liksom å hente det ut, og så begynne å lete og node og sånn for å komme i gang. Ja, så er det bare å kjøre det. Altså, jeg er en Java-utvikler. Det er liksom, det er bakgrunnen min. Og jeg tror liksom litt av grunnen til at vi sleit med å komme i gang med prosjektet ordentlig, var at jeg klarte aldri å ta tak i liksom, hva er dette med Java Enterprise Edition? Begrepet J2EE, den opererte lenge etter J2 var ferdig. Så var det var veldig vanskelig, og egentlig liksom, hvordan gjør du ting i Java Enterprise? Og etter hvert så kom jeg over Spring-prosjektet, og det gir deg veldig mye bra. Det er jo fri programvare med Apache-lisensen. Og de lar deg på en måte fokusere på domenebeskrivelsen din og business logicen, og så tar de seg av alt av REST, databaser, alt det der. Så det gjør utviklingen veldig enkelt. Så fort var det å få i gang Nikita-kjernen fra GitHub. Da er vi i gang. Se. Ja, vi må... Nikita er det vi kaller for en Hattios nivå 3 program. Jeg skal snakke litt om Hattios-prinsippene etterpå. Men altså, Hattios nivå 3 handler om discoverability. Så vi har på en måte ikke noe... Altså, vi har publisert en API-beskrivelse via Swagger. Men utgangspunktet for Hattios nivå 3 er at du kommer inn på rotnivå på applikasjonen, og så finner du ut av ting. Det er liksom måten. Så for å komme i gang, så trenger du egentlig bare vite hva er roten til applikasjonen. Og så det eneste annet du må si er at du aksepterer en versjon av JSON, som er da denne her NoARC 5 versjon 4 JSON. Ellers er det bare, så ta det. Så skal bare kjøre... Så når du da snakker med Nikita,
Det første Nikita egentlig forteller deg at du må logge på. Og det Nikita sier her at på den adressen der, åt-adressen, så kan du logge på i henhold til RFC-C519, som da JWT, JSON Web Token. Vi støtter, når vi oppgraderte siste versjonen av Spring Boot, så har vi basic authentication. Altså vi støtter en helt stack av autentiseringsmekanismer nå. OAuth, JWT via OAuth, vi får SAML ganske snart. Derfor har vi oppgradert. Så etter hvert så vil det komme da forskjellige måter du kan egentlig logge på Nikita. Så for å logge på, så har du en kommando, du tar en curl med en header, du skal gi den JSON, du skal ikke gi den Newark JSON, du skal gi en vanlig JSON, og så skal du ha tilbake Newark 4 JSON, og så her logger vi på med admin, som bruker navn admin, og passordet, og så kommer vi igjen på åt endepunktet. Og så får vi tilbake den token. Og det da pålogging token som vi bruker, eller interaksjonstoken. Så hver gang vi snakker med kjernen, så må vi oppgi den token. Og den token, kjernen vet hvilken bruker det er. Og sørger for at vi får bare lov til å gjøre det vi har lov til å gjøre. Så det er egentlig dette som skjer da. Vi tar en curl. Vi gir den JSON. Vi sier at det en post. Og så gir vi admin og password. Og det adressen, og så får vi tilbake den informasjonen. Og det den vi skal bruke fremover. Her ser vi et eksempel på det. Nå skal jeg ta en get, og så skal jeg begynne på rotnivå igjen i applikasjonen. Men denne gangen så ser vi at nå har vi flere ting vi kan gjøre. I stedet når vi kom inn på rot, fikk vi bare påloggingen. Men når vi har logget på, når vi har en token, da plutselig åpner det for ny funksjonalitet av hva vi kan gjøre. Og det vi kan gjøre, vi kan gå inn på arkivstruktur, vi kan gå inn og se på arkiv, arkivdel, og så videre. Vi kan også gå inn på sakarkiv, hvor du kommer ned på saksmappene med en gang. Og dette ting som vil være tilpasset din bruker. Så den vil etterspørre ting som gjelder for din bruker. Hvilken arkivstruktur har du tilgang til? Hvilken sakarkiv har du tilgang til? Det også en metadata-punkt, hvor du kan gå inn og hente ut all metadata. Så det en 40 forskjellige metadata-tabeller som arkivstatus, arkivdelstatus, format på dokumenter, avskrivingsmåte og så videre. Alle de definert der. Og selvfølgelig pålogging-metodikken. Fordi vi bruker JWT, så det en token som har en lang levetid, og vi kan restarte Nikita uten at token mister gyldighet. Det som jeg har gjort nå har jeg kjørt en get, og så er jeg ute etter arkivstruktur. Så jeg kommer inn på toppnivå, altså rotnivå på applikasjonen, men nå kommer jeg inn på det toppnivå i arkivstruktur, og hva kan jeg gjøre her? Og da kan jeg gjøre ting som jeg kan se på alle arkiv vi har. Jeg kan opprette en ny arkiv, jeg kan se på arkivskapere, jeg kan opprette arkivskapere, og så videre. Så all den der generelle funksjonaliteten som forventes å være her, det er tilgjengelig der. Kanskje mer interessant da, hvordan vil du for eksempel opprette noe da? Det er kanskje ikke om det er så lett å se. Men her kjører vi da på en post-forespørsel. Så gir vi den dataen, JSON-dataen der. Der har jeg min token. Det sier at jeg skal gi deg Newark 5 JSON. Og så når den da går inn, så får vi følgende informasjon tilbake.
Her får vi da den radien av informasjon som har blitt skrevet til databasen og arkiv. Hvor system-ID'en er en UUID, og de der verdiene som vi selv ba den sette inn, sammen med hvem som har opprettet dette her, og hvem som har, hvilken tidspunkt det ble opprettet. Når vi snakker om autentisitet, så er det veldig viktig at vi har datoer og tidspunkter på ting. Og det ene av de tingene NoArk gjør bra, er å sette datoer og tidspunkter på ting. Dette med Hatios nivå 3 er på en måte at, ok, nå har du opprettet en arkiv. Her får du tilbake alle de tingene du kan gjøre med det arkivet. Og de tingene vi kan gjøre med det arkivet, er vi har det man kaller for en self-rel. Det er en lenke til seg selv. Så hvis jeg skal oppdatere dette objektet, så kan jeg gjøre det via denne adressen her. Jeg kan finne ut hvilken dokumentmediumer jeg kan sette på denne her. Jeg kan opprette en arkivskaper knyttet til denne her arkivet. Jeg kan finne ut hvilken arkivskaper som er knyttet til det, eller så kan jeg opprette en ny arkivskaper. Og alle disse tingene kan jeg gjøre fra disse adressene. Det begrepet discoverability, når du snakker om disse Hatios nivå 3-prinsippene, er at den gammeldagslige måten, eller den måten man ville gjøre ting på før, er at du ville opprettet et arkiv, og så ville du bare fått den informasjonen tilbake. Klienten måtte vite hvilken operasjoner den kan utføre. Så klienten er veldig avhengig av tjeneren. Der er liksom en sånn prosess som er hvor de to blir i sync. Men med Hatios nivå 3 så sier tjeneren, sier du, for din bruker så kan du gjøre følgende. Den forteller klienten hva den kan gjøre med dataen. Altså, poenget med å vise dette her er liksom, dette er hvordan du har interaksjon med kjernen. At du kjører bare på med JSON, du kjører med POST, GET, og så videre. Så, ja. Så dette gjorde vi, og så du kan utforske applikasjonen, og så får du tilbake det der. Men du ser, det blir veldig mye informasjon. Hatios nivå 3. Ja. Kan du forklare det litt nærmere? Ja, jeg skal... hvor er... Ray Fielding, i hans doktorgrad fra 2001 eller 2002, kom med noen prinsipper om hvordan du egentlig bør utvikle API-er. Og har han da tre nivåer på hva Hatios er. Hatios står for Hypermedia as the Engine of Application Stage. Altså det bruker lenking, vanlige sånne weblenker, som en motor for å endre applikasjonens innhold. Det forteller deg at applikasjonen må kjøre i en webtjener. Og så har Royal Ray fire nivåer av Hatios, hvor nivå 3 er en sånn holy grail av hvordan du skal utvikle en API. Så nivå 0, bruk av HTTP. Det er det absolutt minimum du må gjøre hvis du skal ha en API. Bruk HTTP. Og det dekker SOAP da, for SOAP kan kjøre over HTTP. Men SOAP er ikke akkurat så veldig, veldig bra. Nivå 1, du bruker ressurser. Altså hvis du skal jobbe med noe som er en bok, så er det bok i webadressen. Hvis du skal jobbe med noe som er en bil, så er det en bil. Du kan tenke deg liksom at de ressursene tilsvarer tabellnavnene. Så hvis du skal opprette en arkiv, så er arkiv. Altså, du forstår utifra lenken hva slags objekt du egentlig jobber med. Neste nivå er da bruk av HTTP-verb.
bruk, hvis du skal hente noe, så det en get. Hvis du skal opprette noe, det en post. Hvis du skal oppdatere noe, det en patch eller en put. Hvis du skal slette noe, det en delete. Men du bruker HTTP aktivt. Og jeg oppfatter at veldig mange grensesnitt og så videre, API-er, de på nivå 2. Mens nivå 3, det tar det den der siste steget, det tar det til lenking. At tjeneren forteller deg hva du kan gjøre. Så du får en sånn veldig fin dekoppling mellom tjeneren og klienten, egentlig. For den, klienten kan bare tilpasse seg. Den ser på en måte at ja, her får jeg informasjon om hva du kan gjøre eller ikke gjøre. Jeg trenger ikke en sånn statisk kompilering av klienten opp mot tjeneren. Fordi at vi finner ut av det underveis. Men når jeg står og sier dette her, så synes jeg det blir veldig som en slags... Det virker ikke sånn som standardisering. Det at en tjener og en klient skal liksom løsrives fra hverandre på den måten, det, liksom, det virker ikke som standardisering. Og det synes jeg heller ikke. Og det liksom litt av problemet med på en måte å bruke Hattios nivå 3 som en standard, er at det blir liksom litt feil. Så en av de tingene de har gjort i dette tjenestegrenseprosjektet er at de bruker nivå 3, men så setter de en API-beskrivelse over det. Og det ser ut til å funke. Så det litt grann bare hva de Hattios-nivåene er. Så egentlig vis disse her da. Så det en sånn teknisk, litt sånn teknisk verden. JSON, curl, det HTTP, get, put, post, patch, delete. Klarer du det, så vil du klare å ha interaksjon med det her uproblematisk. Hvis du har lyst til å teste Nikita og sette inn data, så det to andre måter. Petter har laget sin Norg 5 tester, som da kan verifisere om et programvare som sier at det Norg 5, det eller ikke. Den finner dere her, den også fri programvare, en Python-program. Nå jeg på en maskin på jobb. Jeg har en kopi av Nikita kjørende på maskinen på jobb. Og så kjører vi da Petter sin run-test. Som da går inn og tester veldig mye. Sånn, gjør ting riktig. Kobler ting riktig, men også prøver å koble ting feil. Forventer å få tilbake 200 på gets, 201 på create, 404 når noe ikke finnes. Tester alle disse tingene. Så her har vi da testet 1013 punkter er blitt testet. Vi har 155 gikk feil. Og så har vi 41 feil som vi forventet. Men jeg synes Petter sin prosjekt her også så viktig. Fordi at det finnes ingen måte å uavhengig teste Norg 5-system på. Og det har Petter tatt tak i, og da utviklet dette her. Så jeg bruker dette som en slags test-driven development-tilnærming til Nikita. Petter setter inn tester, og så utvikler jeg funksjonalitet i Nikita. Og så han er hele tiden er liksom 5 steg foran meg da. Så hele tiden har jeg alltid feil som jeg må fikse og forholde meg til. Prosjektmappen også inneholder en skript som kan opprette data. Du kan liksom bare kjøre populate the core with data i scripts-mappen, og så vil han sette inn litt grann data for deg, så kan du gå og se hvordan de curl-kommandoene egentlig er. For de som vet Spring, så dette en klassisk Spring Boot-applikasjon. Har de der tre nivåene, REST Controller, Service Repository. REST Controller endepunktene, HTTP endepunktene, som tar imot HTTP-forespørselen. Servicenivået da hvor virksomhetslogikken implementert. Og repository-nivået da hvor databasen i gang. Vi har Swagger
i bruk for API-dokumentasjon. Vi nylig oppgraderte Spring Boot 2 og Spring Security 5. Det har skapt litt problemer for oss. Det bruker OAuth der også. Ja. Så derfor går vi tilbake til en tidligere versjon. Status. Dette er andre år med utvikling. Jeg sitter kveld etter kveld med Petter på hashtag Nikita på ISE og diskutert og prøvd å dekode dette her tjenestegrensesnittet. Tjenestegrensesnittet er underdokumentert. Det er underkommunisert. Det er feil, det er mangler. Det er motsidende ting. Altså, det er så mye som er rart i det der. Så vi sitter på en måte og jobber gjennom dette her. Vi har sendt inn 30 feil og mangler for over et år tilbake. Vi har ikke hørt et ord fra Riksarkivet om de. Vi har 30 til som vi har begynt, og vi har sikkert 40 som vi har bare ikke klart oss å få notert oss. Så tror jeg det er et år til før vi er ferdig. Og hvis du ser på min GitHub, hva det heter for noe? Activity graph, så ser du hvorfor. Fordi at alle de grå er når jeg ikke gjør noe. Og det er da sommerferien, den skal jeg ha. Slutten av desember, det skal jeg også ha. Så det er veldig sånn tidlig når jeg er undervisning, og når eksamen og så videre er der. Så ser du liksom at du får liksom, nå får jeg liksom en skikkelig innspurt. Fordi det er liksom, det er bare, altså på Nikita for det meste er det meg som utvikler. Ola har vært innom med noen pull requests for oss. Petter har kommet med noen. Det er noen fra Trondheim som plutselig dukket opp og ga en par stikker. CC ScanF, han hjalp veldig mye oss en stund. Men når ikke jeg er utviklet på heltid, så tar dette her, dette tid. Og så tenker jeg at det vi har gjort så langt, er egentlig sånn som når du brøyter. Vi har brøytet en vei, og nå går vi tilbake, og så driver vi og ridder opp. Så vi har fått veldig mye av funksjonaliteten på plass, men nå må vi ridde opp. Jeg har gjort noen feil valg i forhold til altså, de Hatios-lenkene, de har vi satt på controller-nivå i stedet for service-nivå. Og det funker ikke. Så det er stor sånn refactoring-jobb som må til for å få dette her til å faktisk til å stemme. Vår plattform, dere som har vært borte i sånn type 2A beskrivelser, relasjonsdatabasen, vi støtter H2, som er en Java in-memory DBMS. Og det er det som starter når Nikita starter. Det er derfor Nikita kan kjøre rett out, straight from the box. Den starter en database i memory, da, i RAM. Så den er ikke veldig effektivt, men det er veldig lett å få noe til å kjøre, og du kan leke med det. Og så støtter vi MySQL og Postgres med egne profiler. De har egne konfigurasjonsfiler, men de er liksom støttet out of the box. Du trenger ikke gjøre noe egentlig annet enn å si at du skal bruke Postgres. Her er brukernavn, passord, her er adressen til databasen. På lagringslagret, ORM, vi bruker Object Relational Mapping. Jeg tror veldig mange som bruker Hibernate, de angrer på det. Det ser så bra ut i utgangspunktet, men det blir så komplekst til slutt. Altså, jeg skulle gjerne gått tilbake og brukt noen Juke eller bare helt vanlige SQL eller noe sånt. Men nå har vi gjort det der. Men det funker greit. Altså, Java Spring, Spring Boot, og så har tjenestegrensesnittlaget vårt, det er NOAQ 5 versjon 4 av tjenestegrensesnittet. Og brukergrensesnittet vår, den er bygget på Material Design Lite og Angular. For hvis det betyr noe for dere, så skjønner du. Ok, nå skal jeg egentlig ikke si så mye mer om Nikita, skal jeg si litt grann om tjenestegrensesnittet. Tjenestegrensesnittet er et etterlengtet prosjekt. Fagmiljøet har etterspurt dette her i mange år. Det er viktig med standardisering. Det er veldig viktig med standardisering. Prosjektet begynte i august i 2014.
og til sinelaten var ferdig i 2016 med versjon 1.0 beta, da det ble publisert. Jeg satt på første møte, og jeg hørte leverandør etter leverandør fortelle hvordan dette her var et helt unødvendig prosjekt, at dette var bare fordyrende, og kundene hadde ikke noe bruk for dette her. De fleste store leverandører så ikke verdien i at kommunene og forvaltningen kunne få en standardisert API for sin arkivkjerne. Så jeg trodde at dette var et prosjekt som hadde høy prioritet i samfunnet. Men se på datoen. Prosjektet begynte i 2014. Vi er nå i 2018. Og vi er fortsatt ikke ferdig. Det er jo ikke noe vanskelig i dette her. Altså, vi har en standard, NOARC-standard i utgangspunktet. Og det siste jeg har hørt nå er at prosjektet har blitt utvannet, og det kommer ikke til å levere en NOARC 5 tjenestegrensesnitt. De kommer til å levere en integrasjon mellom HK Data sitt PPT-system, tror jeg det er, og Evris e-forte. Med argumentasjonen at det er viktig å se på virksomhetsspesifikke metadata i NOARC. Hele behovet for standardisering har falt bort. Og Visma lager fagsystemer. De synes egentlig ikke så veldig mye at det ikke er standardisert. Og dette har de sagt, offentlig. For at kommuner ber Visma integrere sine fagsystemer med arkivkjernen. Og så må Visma da sitte på Documaster sin API, Evri sin API for e-forte, for ESA. Nå har det kommet Element, så det er noe der. Tieto sin, AKOs websak sin. Og hvis du ser på den listen av systemer som er godkjent, så kan du tenke deg det er en tid til forskjellig tilnærming til hvordan du lager en standardisert API. Jeg har hørt at Documaster, de har en bibliotektilnærming, hvor du får en bibliotek som du forholder til. Som du har .NET, eller Python, eller Java, så bare bruker du en sånn, du bare integrerer det biblioteket. Noen leverandørene har SOAP. Det er mulig at de er på vei ut. Noen har REST, kanskje på nivå 2, kanskje på nivå 1. Og alt dette skal en leverandør som Visma prøve å forholde seg til. Og disse grensesnittene kan endre seg over tid. Det er et veldig sterkt behov for standardisering av arkiv. Altså, denne arkivstrukturen som vi så tidligere, de metadatene, de er standardisert. Det er ikke noen grunn til at ikke vi skal ha en standardisert måte å kommunisere med en arkivkjerne på. Problemet med det prosjektet er at det følger en design by committee tilnærmingen. Det er ikke en åpen prosess. Så de velger å gå i et rom, lukke dørene og sitte og jobbe for seg. Med påfølging og konsekvensen av at de da klarer å omdefinere hele prosjektet og levere noe annet. Det er veldig spent å se hva som kommer til å komme nå relativt snart. Jeg har hørt at det skal være et møte i juni, hvor de skal presentere det de har gjort. Det siste jeg hørte fra Riksarkivet var at de egentlig har gått bort fra tjenestegrensesnitt generelt, og lager en virksomhetsspesifikk metadata-tilnærming for PPT-data. Og argumentasjonen der er at det er viktig å sørge for at dette dokumentet kan brukes. Men vi må se. Altså, vi vet ikke hva som skjer. Og det virker veldig rart at en institusjon som Riksarkivet skal standardisere noe på nasjonalt nivå, hvor én leverandør får lov til å diktere og bestemme dette her. Veldig liten åpenhet i prosjektet. Tjenestegrensesnittet har også det man kaller for konformitetsnivåer. Så når du får en NOARC 5-kjerne, eller når du skal bestille en NOARC 5-kjerne, så må du vite hvilken konformitetsnivå kjernen forholder seg til. Og dette er noe som virker veldig bra, da.
For de skulle tro at yes, for da kan jeg kreve en nivå 2.1a, for det er det jeg vil ha. Men det er ikke spesifisert noen steder altså, hvilken valgfri krav er støttet. Så jeg egentlig oppfatter veldig mye av det Riksarkivet gjør med tjenestegrensesnittet som antistandardisering. De tar ikke stilling til noe. Og hvis ikke du tar stilling til ting, så er ikke det standardisering. Og hvis ikke det standardisering, så må det være antistandardisering. Men dette her virker jo egentlig veldig fornuftig. Og Nikita for eksempel, vi har ikke gjort det, men Nikita skal kunne fortelle deg. Bare sånn, ja, vi er nivå 2.1a, vi støtter følgende krav. Det er sånn det burde være. Nå tok jeg Rihatjos prinsippen i stad. Nikita er nivå 4, med støtte for lenking. Men Hatios nivå 3 handler mer om det vi kaller for soft revolution enn en klassisk API-tilnærming. Det handler liksom om hvordan programvare skal videreutvikles over tid. Fordi dette her at lenker kan komme og gå over tid, det er på en måte det forenkler klientutviklingen. Du trenger ikke ha en kopi på... Klienten trenger ikke å vite, ja, jeg er i henhold til versjon 1.2a av den. Jeg er i henhold til versjon 3. Klienten bare får, her er lenkene som du kan gjøre noe med. Så det blir en veldig fin måte å utvikle klienter på. Men det handler om soft revolution. Og det peker til en modell for videreutvikling. Og der... Jeg synes Riksarkivet gjør når de sier at de følger den. Altså, de sier ikke at de følger Hatios nivå 3. Jeg tror ikke det er noen refleksjon i forhold til at hvilken nivå Hatios prinsippene prosjektet har. Men når en leverandør får det dokumentet, kverner gjennom det, så kommer de fram. Ja, men dette er jo Hatios nivå 3. Flott, dette er jo fantastisk. Og så Evri kommer til å se, ja, vi gjør dette her, og så gjør vi våre tilpasninger. Tieto kommer til å si, ja, og vi gjør våre tilpasninger. Og Documaster og Akos. Det er jo det helt stikk motsatte av standardisering. Men det går helt greit hvis du har en organisasjon som har en ryggrad og er villig til å forvalte en sånn standard. Men hvis ikke du er villig til å forvalte en sånn standard, så... Da blir dette her bare rot. Det andre som er nytt med NOARK 5 versjon 4 er dette med OData. Og OData står for Open Data Protocol. For å støtte avansert søk. Altså, tjenestegrensesnittet gir veldig mye inntrykk at det er en CRUD-tilnærming. Veldig enkel CRUD. Create, Read, Update, Delete. Og så har du behov for å støtte søk. Du skal støtte på titel. Du skal gjøre det på en standardisert måte. Og da har OData, de har en veldig fin måte å gjøre det på, og vi skal se på det ganske snart. OData er en Microsoft-standard. Så first class citizen i Microsoft-stacken, har jeg skjønt. Ikke så mye i Python, ikke så mye i JavaScript, ikke så mye i Java. Det nærmeste du kommer i Java er Apache Olingo, men OData i seg selv er en stack for CRUD. Altså det er liksom hele stacken. Det er ikke bare syntaksen som vi skal se på, det er en hel stack av teknologi. Og det er ikke enkelt å løsrive den der syntaksen for søk fra den stacken. Og tjenestegrensesnitt forventer du skal støtte da OData-filter. Det finnes ikke. Det finnes ikke i Java-verden egentlig. Det finnes en OData-stack som, ja, noen kan bygge noen kvem kjerne på det. Men da burde egentlig hele tjenestegrensen ditt bare bytte navnet til OData. Og jeg tror på en måte at de har liksom ønsket å ikke gjøre det, for de ønsker ikke å gå i en ren Microsoft-retning i forhold til dette her. Man ønsker ikke å standardisere som en ren OData. Og fordi det ikke er noe OData, OData er ikke støttet ordentlig i Java, så måtte vi lage vår egen parser for OData.
Vi måtte lære oss Antler 4 og utvikle en ODATA-parser. Så det vi har gjort, egentlig, og jeg tror egentlig den kan bli til et nytt prosjekt, vi konverterer en ODATA-filterspørring til SQL, Hibernate Query Language, HQL, og Elasticsearch JavaScript. Så vi tar en ODATA-syntaks og konverterer det. Og så har jeg en sånn, vi prøvde, altså, jeg tror en av de tingste delene av utvikling av Nikita har vært å innse at jeg måtte utvikle min egen parser for ODATA. Altså det som begynner med parsing, det altså, kanskje de som kan det synes det veldig enkelt og greit, men det var veldig vanskelig. Men på et eller annet tidspunkt sa Petter at vet du hva, nå, vi må gjøre dette her. Vi må bare gjøre det. Vi kan ikke, vi må komme videre. Så begynte jeg, og noe av det aller første jeg finner er at grammar-beskrivelsen for ODATA er jo ikke riktig. Altså noen vil si at dette er jo typisk Microsoft. Men det er en lenke i Stack Overflow som sier at parser-beskrivelsen som du trenger for ODATA er ikke riktig. Så skal vi utvikle en parser i en nasjonal standard i Norge, som det påstås da er ikke standardisert riktig. Men det er ikke noe problem for de der norske leverandørene som er knyttet til .NET-stacken, fordi ODATA er der. Vi har en fake it till you make it tilnærming. Vi bare kaster oss inn, og vi finner ut av det underveis. Så Nikita, per i dag, den versjonen som er nå på master, støtter filter, top, skip, order by. Vi støtter disse egentlig ganske bra. Så en ODATA-spørring ser sånn ut. Altså her har du da webadressen til applikasjonen. Vi skal ha en arkivobjekt. Det vil si jeg skal inn og jeg skal hente en eller flere rader fra tabellen som heter arkiv. Jeg skal hente ut alle. Og jeg skal filtrere de hvor beskrivelseskolonnen inneholder begrepet eller ordet Oslo. Og jeg tror de fleste klarer å lese det. En filter, og den filteren er lik contains at beskrivelseskolonnen, alle de som er grønne er da kolonner, beskrivelse inneholder ordet Oslo. Så det vi gjør er vi da, vi har en parser, går gjennom dette her, så konverterer det til where beskrivelse like, og da prosent Oslo prosent. Nå har jeg latt det være sånn MySQL-aktig, men altså vi tar det til Hibernate SQL, for Hibernate kan da jobbe på Postgres, SQL Server, Oracle, og så videre. Så vi tar det egentlig bare til Hibernate. Så støtter vi per i dag også de litt mer sånn avanserte, hvor den filter hvor beskrivelse inneholder Oslo, og titlen er lik Oslo Havn. Gi meg to stikker, men hopp over de første fire. Og så skal du order by, titel i descending. Så konverteres det da til where beskrivelse like Oslo, and title like Oslo, bla bla bla. Dette har vi måttet gjøre selv. Dette er ikke noe vi, altså, ingen av de leverandørene i .NET-stacken trenger gjøre dette her. De får dette her. Vi får ikke engang en sånn som jeg skjønner, vi får ikke engang en ordentlig grammar som vi kan forholde oss til. Vi må gå oss og bygge dette her for han. Så egentlig er dette noe jeg misliker sterkt, men det er noe Petter elsker. Fordi at dette er det som gjør at du kan søke. Det gjør at du kan søke i arkivet på en helt annen måte. Og jeg er helt enig, det er jo egentlig en veldig fin måte å drive med søk. Og det er veldig fint at det er standardisert. Altså når det er standardisert, så kan vi på en måte, vi kan finne ut av det. Til slutt så vil vi klare å løse det. Fordi det er standardisert. Det er et dokument vi kan laste ned og gjøre noe med. Men dette er litt av grunnen til hvorfor vi ikke kommer i mål. For det første er det som vi har jo ikke, vi jobber ikke 100% fulltid med dette her.
Men det andre er at vi driver med den type ting. Og sånn som jeg skjønte at det problemet har du ikke hvis du har .net. For da får du det bare gratis. Og det var liksom det med standardisering. Så jeg har snakket om Nikita, og jeg har snakket om standardisering. Og så er det kanskje noen som lurer, hva er det da som ligger i... Jeg lurer på, var det ikke en for til? Nei. Hvilken potensial ligger det i fri programvare NoArk 5? Jeg hadde en litt sånn clickbaitig del på den her. Hva skjer hvis arkivering blir gratis? Arkivering kan aldri bli gratis. Det kan ikke det. Men vi kan gjøre noe med teknisk kunnskap om arkivering. Vi kan tilgjengeliggjøre den kunnskapen til folk. Og det er det jeg synes dette prosjektet handler om. Hvis noe kommer ut av dette her, da kommer noen inn, tar dette her, pakker det inn, selger det, så synes jeg det hadde vært fantastisk. Kanskje så kunne vi flytte fokuset fra arkivering til dokumentfangst. For jeg vil påstå at arkivering er enkelt. Det er ikke noe vanskelig med arkivering. Det er relasjonsdatabase, og du har dokumenter. Du skal følge en struktur. Du må bare gjøre ting riktig. Men jeg tror at leverandøren i Norge lever veldig godt av at de selger en stack. Og den stacken er arkivering og dokumentfangst. Og det virker egentlig litt rart at vi betaler dobbelt opp for arkivering. Men det er fordi at vi har ikke kunnskap om teknisk kunnskap om arkivering. Så jeg tror et prosjekt som Nikita kan gjøre at dette med arkivering, det blir et løst problem. Det er enkelt, det er ikke noe vanskelig. La oss heller bruke penger og ressurser på dokumentfangst, for det er vanskelig. Å konvertere til arkivformat, det er vanskelig. Nå har vi løst problemet for Word og ODT og så videre. Ikke kanskje sånn, ikke så mye sånn AutoCAD og Revit og den type fil, for de er fortsatt vanskelig. Men jeg tror at når vi gang på gang betaler for arkiveringen, og når leverandørene har alle sin tilnærming til det, så er det en totalt unødvendig utnyttelse av samfunnets penger. Det er ikke nødvendig. Altså, friprog er ikke nødvendig løsningen der. Standardisering er løsningen. Men når standardiseringen ikke skjer, da kan friprog være en del av løsningen. Så det vi tilbyr gjennom dette prosjektet, det er teknisk kunnskap om arkivering. Men vi har ikke forvaltningsperspektivet. Vi kan ikke så mye om offentlig forvaltning. Jeg hadde en diskusjon med en student som jobber til daglig ut av arkivene i forhold til hvorvidt et innkommende dokument er to journalposter eller ikke. Og jeg argumenterer at det er bare én. Det er noen gode grunner til å argumentere at det er to. Og der sitter vi. Vi kommer egentlig ikke videre. Hvordan dette egentlig henger sammen i departementenes strukturer, organisatoriske strukturer og så videre, det er jeg tror en veldig fåtall av konsulenter som kan. Og det er også noe vi ikke tilbyr. For det er noe prosjektet må tilnærme seg også etter hvert. Men når vi gir teknisk kunnskap om arkivering, så blir det langt mindre rom for utvetidighet. Det blir ikke mulig for leverandører å dytte liksom standardisering fra seg, og så la et prosjekt gå ut over 4 år og ikke levere noe. For da kan vi si, helt tydelig, dette er hvordan du gjør det. Jeg synes at Peter har en veldig fin tilnærming til dette her i prosjektet, og det er at han mener vi skal bare publisere vår egen tjenestegrensesnitt. Jeg har liksom lyst til å gå og så kjefte oss og krangle oss og få dem til å gjøre ferdig jobben. Men det er en sånn unyttig bruk av min tid og energi. For det kommer ikke til å skje. Jeg tror faktisk, det er litt betent å si det, men jeg tror leverandørene klarte
å få det prosjektet utvannet. Og det ikke ville levere noe. Det ikke i leverandørens interesse og at vi får på plass en standard for arkivering, altså en grensesnitt for arkivering. Så da må vi bare gjøre det. Og det også viser på en måte verdien i fri programvare. Hvilken innovasjonspotensial ligger det i fri programvare NoArk 5 kjerne? Altså, det AGPL-lisensen. Det bare ta det og gjør hva du vil med det. Men du må bare forholde deg til lisensbetingelsene. Du kan ikke lukke det. Så vet jeg, du kan rebrande det. Du kan gjøre hva du vil med det. Og jeg sier bare, gjør det. Hadde vært så fint å høre at, vet du hva, nå tok en leverandør, tok dette her og gjorde noe med det. Eller at en byarkiv eller en ICA tok dette her og lekte med det. Brukte det for å utvikle forståelse av tjenestegrensesnitt, arkiv og så videre. Brukte det i undervisningssammenheng. Hvordan bruker vi det? Vi har da Nikita Guin. Jeg visste det ikke, men der lærer vi studentene arkivering. Altså arkivadministrasjon. Når en student logger på Nikita første gang, så får de sin egen organisasjon i Nikita. Så de er sin egen kommune eller departement. De bygger opp arkivdeler. Etter hvert så skal de importere en klassifikasjonssystem. Og så, når de har gjort det, så begynner de, vil de forstå liksom hvordan det er å jobbe som en arkivar, og hvilken ansvarsområde du har, og så videre. Og så lar vi studentene se hvordan det er å drive saksbehandling. Så de går inn i den arkivdelen som de har opprettet, og så lager de saksmapper, journalposter, de registrerer innkommende, registrerer utgående, og de driver med saksbehandling. Og etter hvert vil de da få en forståelse av ansvarsområdet til en moderne arkivar. Så tar vi da dette møtet studentene første semester når de begynner hos oss. Så kommer de til meg i andre semester og lærer om ERM-modellering, databaser og alt det der. Og så går vi inn i databasen. De går tilbake og de ser hva de gjorde på høsten. Og så skjønner de, jeg skjønner at det henger sammen, og så videre. Så går de tilbake i GUIN, og så oppretter de en saksmappe, og så går de og ser i databasen. Så de får en veldig god forståelse av hvordan GUI henger sammen med databasen. Så kommer de da etter hvert til Digitalt Depot, og da er tanken at de skal da logge på systemet, trykke på last ned, og så får de et uttrekk. De får et uttrekk av de dataene de får 12 måneder tilbake, skapte i en GUI. Og det er liksom den tidsperspektiven her også, er en modningsperspektiv i hvordan det kan brukes. Så vi bruker dette her veldig aktivt i undervisning. Vi bruker Hattios grensesnittet i metadata-interpretabilitet-emnene. Så dette er et sånn veldig tidlig prosjekt, undervisningsprosjekt. Forskningsmessig så har vi nå lenket dette opp mot Aquarium. Vi har lenket opp mot XMP-prosjektet. Sånn at vi kan hente, i det arkivdokumentet blir skrevet som siste versjon, Så henter det metadata. I det du gjør noe i Nikita, så blir det skrevet ut i blockchain. Vår blockchain. Og da er liksom, der er tanken, når du da har... Du kan tenke deg at på sikt, så kunne du, når du sender en søknad for en barnehageplass, så får du tilbake en lenke til saken din i blockchain. I en offentlig blockchain. Og der kan du faktisk følge saken. Hver gang noen er inn i saken din, så kan du se det i blockchain. Hver gang et dokument er ferdigstilt, så kommer det i blockchain. Hvis noen laster et annet dokument inn, så kan du se det i blockchain. Så det er ikke bare en autentitetsmekanisme, vi ser hvordan vi kan bruke det. Vi prøver å gjøre litt sånn forskjellige ting. Ok, det var egentlig det jeg skulle si. Er det noen som har noen spørsmål? Stille.
Peter. Kan du fortelle litt mer om hvordan søkeresultatene ser ut når du søker i hele arkivet under ett? Tenker du med O-data, eller tenker du... Med O-data. Ja, de kommer jo bare tilbake som rader i informasjon. Hva vi har, har vi gjort noe... Nei, de kommer jo som JSON. Altså... Ja... Nå husker jeg en diskusjon vi egentlig har hatt, som vi har egentlig tatt tak i. Dette er jo ikke standardisert. Dette er ikke standardisert i tjenestegrensesnittet. Det er ikke standardisert en måte å hvordan de datene skal presenteres. Så vi bare returnerer det som JSON, egentlig. Men jeg vet ikke om det var det du egentlig mente, eller tenkte du mer sånn... Det som jeg synes er liksom interessant med O-data, er at det ditter på en måte databasen ut til brukeren. Det, altså for det, egentlig er jo disse O-data-filterspørringene, de er SQL-spørringer. Vi har ikke kommet dit enn at vi har sett en del av en O-data-filter som ikke kan oversettes til SQL. Men på sikt vil vi kanskje finne det. Men O-data-støtte tror jeg er egentlig viktig. Og selv om jeg ikke er glad i O-data, at det er veldig mye arbeid, så er jeg veldig, veldig glad for at det er der en enkelt standardisert måte å gjøre søk på. Tror du at offentlige myndigheter er så veldig lysten på å få alle de lenkene lagt ut når du ber om innsyn i saker? Jeg tror offentlige myndigheter er veldig todelt på det. Det er noen offentlige myndigheter som er veldig for offentlighet, og andre som er veldig for hemmelighold. Men ønsker... Jeg tror helt klart at det er deler av forvaltning som ønsker denne type standardisering. Absolutt. Det tror jeg. Og det som jeg synes har vært morsomt da, hvis du hadde latt hvem som helst... Altså hvis du hadde hatt en måte å la folk utføre O-data-spørringer mot en hvilken som helst NOARK 5-kjerne, men på en måte at det bare kom inn på offentlig informasjon. Altså du fikk ikke komme inn på den informasjonen som var hemmelig, eller unntatt offentlighet. Ikke hemmelig, unntatt offentlighet. Men jeg tror vi kommer der. Men vi må bare få litt mer standardisering her. Et annet spørsmål. Hva du skulle ønske at Riksarkivet gjorde med denne standardiseringsprosessen konkret? Jeg skulle ønske at de åpnet opp den prosessen. Jeg tror det første skal være på en mailingliste. Litt sånn som du ser Java-prosessen for standardisering, det er veldig åpent. Mailingliste som du kan komme inn på. Altså, selve dokumentet som er tjenestegrensesnittet, det er et Word-dokument. Så når vi da skal liksom, vi har funnet en feil på, så vi har ikke en side, vi har en sidenummer vi kan forholde oss til, men det er en sånn feil på cirka 2/3 av veien ned, og så den der boksen der er det en feil. Altså, vi skulle hatt sånn linjenummer, som sier at vi kan, på side 48, linje 13, den her er feil. Det er et problem her. Det skulle vært en prosess. Altså du har disse Austen-prinsippene for hvordan du driver med å ta tilbakemelding og sånt. Det skal være noe sånt der. Men jeg lurer på, det er ikke nødvendigvis bare Riksarkivet, jeg lurer på om
staten, altså disse forskjellige organisasjoner som driver med den type arbeid, de har ikke noe best practice på dette her. Det er ingen som pusher en best practice på dem, og så sier at de må ha det. Nå er det jeg som sier at de bruker design by committee. Jeg tror ikke de, Riksarkivet har, har reflektert på noen som helst måte at det er den tilnærmingen de bruker på dette her. De bare utvikler dette her på en lukket måte. Kanskje det er den måten de føler seg mest komfortabel med. Jeg tror ikke de føler seg komfortabel å ha folk som driver og kommer inn og så sier, hva med dette? Se på dette. De ønsker å ha kontroll. Men 4 år. It makes no sense. Ok, Petter Svensen, Oslo Byarkiv. Arkivverket har jo kommet med et nettsted nå som heter beta.arkivverket.no, som åpner for høytenkning og forslag. Og jeg føler vel at når dere sitter og koker sammen det her, så forplikter det litt til å faktisk formidle det. Og i og med at vi som er liksom, ja, involvert i fagfeltet, vi vet jo at det er begrensninger i videreutvikling av tjenestegrensesnitt. For eksempel at denne implementasjonen med en leverandør og en kommune, det er en slags sovepute for å bare la det surre og gå. Du har arkivlovutvalget som skal vurdere NOARK-standarden. Du har NOARK 5 versjon 5, som det har kommet et forslag til. Så det er flere sånne aktiviteter som gjør at det blir litt uoversiktlig og kanskje vanskelig å få et skikkelig nødvendig trøkk da, fra Arkivverket. Så da kunne det kanskje være på sin plass å mase på beta.arkivverket.no på det her. Selv om det koster jo litt krefter og tid og krefter, men jeg tror man må synliggjøre det enda mer, at det faktisk butter litt her og der da. Ja. Nå har jeg inntrykk at beta handlet mest hvor Riksarkivet skulle kontrollere hva som ble lagt ut, og skal den bare innhente kommentarer. Jeg tror ikke vi kan legge ting ut i utgangspunktet. Da må vi liksom pushe noen der for å legge ting ut. Hvorfor ikke prøve det? Ja. Nå har jeg liksom snakket med folk litt sånn på forskjellige nivåer på Riksarkivet om dette her, og altså det er som en av de tingene jeg får tilbakemelding, hva er dette arkivlovutvalget da? Altså de er litt usikre, skal de bruke tid og energi på NOARK-standarden når arkivlovutvalget skal vurdere dette? Men det oppfatter jeg som en veldig svak resonemann, fordi det er ikke så lenge siden det kom. Altså alt den tiden som de ikke har gjort noe, og så nå sier, ja, men arkivlovutvalget og så videre, ja, men så vi har egentlig ikke denne kompetansen inn her, så vi er liksom, vi må bruke leverandører og så videre. Da synes jeg på en måte, gi det til Difi, ta penger fra Riksarkivets budsjett, gi det til Difi til å fullføre prosjektet. Jeg skal love deg, da vil ting skje hos Riksarkivet. Hvis de skal få en kutt i bevilgningene, fordi de klarer ikke å levere dette her, og Difi må gjøre jobben, da kommer ting til å skje. Men jeg tror det er det eneste som vi kan gjøre. Men nå vet vi ikke. Vi vet ingenting om hvordan det endelige dokumentet kommer til å komme. Det er vi satt til et møte i juni. Altså i Trondheim kommune hørte jeg det. Har du hørt det? Det er en møte i juni hvor de skal presentere resultatene av prosjektet. På Riksarkivet så sies at det handler nå om virksomhetsspesifikke metadata.
det er så viktig å så vise at beta, altså tjenestegrensen i beta, det kan resultere i dette. Men så stiller jeg spørsmålet, hva var mandatet for det prosjektet? Og jeg mener, altså den er litt sånn vag, men jeg mener at mandatet for prosjektet var å levere en tjenestegrensesnitt for NOARK 5 utifra et interoperabilitetsperspektiv, slik at fagsystemleverandører kan enkelt forholde seg til en standardisert måte å arkivere på. Og jeg tror vi må bare gjøre det. Men altså, å mase litt på Riksarkivet i forhold til beta, det kan jeg gjerne gjøre. Men det som bruker tid og energi på å finne ut av ting, det er så demotiverende å så finne ut at nei, hele prosjektet er endret. Så, nei, nå lager ikke vi det, vi lager det. Og kanskje egentlig Petter har rett, at vi må bare, vi kjører på. Vi lager en tjenestegrensesnitt, og så kan de som er enige med dette her, de kan hoppe på, og vi kan begynne å mase. Kanskje Visma. For jeg opplever at de opplever dette som et problem. Interoperabilitet. Og det å få noen litt større aktører til å være med oss og si dette er faktisk viktig. Ja, men da... Og vi avslutter. Da tror jeg vi sier tusen takk.